Altså, prosjektet er ganske stort, da. Fordi vi har på en måte de tingene som er... Som dere er å filme litt i dag, som er litt sånn sirkuspreg. Som er jonglering og akrobatikk og luftakrobatikk. Og så har vi ganske mye dans, ballett, moderne, breakdance, hiphop og sånne ting. I tillegg så holder vi på litt med film, litt animasjon. Så det er ganske mange ting. Ballett er kjempegøy, og spesielt her hvor balletten samarbeider med Nysirkuset, så blir det ekstra spennende. Med ballett så kan du gjøre mye annen type dans også, og så plutselig så kan man gjøre sånn tissue, og så får man bli veldig sterk. Så man kan faktisk bli flink i alle mulige slags sport. Da er det jeg og hun som holder på bak her, det er søsteren min. Hun og jeg, vi driver den norske ballettskolen. Og da er vi her på Nysirkus Bjerke, og så får vi til noe fint med sirkus også. Så får barna mye morsomt. Ok, tusen takk. Og du driver med? Sirkus, Nysirkus. Det her heter tissue. I starten er det vanskelig, men når du begynner å trene mye og sånn, så er det ikke like vanskelig. Da begynner du å få til tingene og sånn. Det er veldig hyggelig å være her og sånn, og du kan lære triks av hverandre, og alle er snille mot hverandre. Først, du må jo være veldig sterk, da, eller ganske sterk i starten, så blir du sterkere etter hvert når du trener. Og det tar ikke så lang tid å lære seg basic, å lære seg de grunnleggende tingene. Jeg har holdt på siden jeg var 7,5. Har du skadet deg noen gang? Ja, jeg skadet meg en gang da jeg var 8. Jeg falt ned en gang fra trapes. Første gang jeg gjorde triks, og så falt jeg ned på magen. Jeg synes alt innen sirkus er ganske gøy.